Hei, jeg er Sverre. Jeg skal snakke om curb cut-effekten. Jeg er utviklet til vanlig, så jeg beveger meg litt utenom mitt komfortzone. Jeg valgte å kalle det curb cut-effekten, fordi fortaus-rampe-effekten ble litt sånn rart, men da en curb cut er da, som vi ser på det vakre bildet jeg tok, en sånn rampe i et fortau da. Dette er en veldig liten og ubetydelig del i infrastrukturen vi omgir oss, og noe som er veldig lett å ta for gitt. Nå kalte det ubetydelig, men det egentlig veldig feil, og det skal vi komme ganske fort til. Liten disclaimer. Inspirasjon til den talken her fikk jeg fra en episode av min favorittpodcast, 99% Invisible, opp med hånda hvis du hører på den. En. Ja, bra. Flott. Da er det ikke så mange som... Alle bør gjøre det, for det er en dritbra podcast. Men yes, jeg skal snakke om curb cut-effekten, men først litt historie. Denne mannen er Edward Roberts, bedre kjent som Ed Roberts. Han ble født i 1939, og som barn var han, som barn flest, aktiv, spilte baseball, som da han 14 år, fikk polio. Og polio, det er angrepet som kjent nervecellet i ryggrad og hjernebarken. Og i Ed sitt tilfelle så lammet det blant annet pusteevnen hans. Han havna, som så mange andre før vaksinen ble vanlig, dette var for øvrig 2 år før vaksinen kom, i en hjernlunge. Hvis noen sine vurderer, skal jeg vaksinere barna mine? Ja. For dette her er alternativet. Mor hans fikk vite at han egentlig burde håpe at han døde. Fordi livet han kom til å leve, det kom til å være stusselig og uverdig. Men her tok legen feil. For Ed, han var en sta jævel. Han fikk seg mastergrad. Han underviste på universitetsnivå. Han var en viktig figur i aktivist i bevegelsen for funksjonsnedsatte sin retta. Han gifta seg, han fikk barn, og han ble skilt. Han var som sagt veldig sta. Han nekta å være bunden til en hjernelunge hele livet, så han lærte seg å puste ved å trekke luft ned i lungene, ved å svelge luften, tvinge den ned ved hjelp av halsen og munnen, i stedet for å utvide lungevolumet som vi vanlige gjør. Så selv om han var avhengig av det her om natta, så klarte han da på dagen å komme seg rundt. Han satt fortsatt i en rullestol da, og ble trillet rundt. Men Ed, han ville på universitet. Men det var vanskelig, fordi universitetet Berkeley, de var skeptiske til om han kunne bo trygt på campus da, på noen måte, i og med at han var avhengig av denne hjernelungen om natta. Heldigvis var det noen som kom på at de hadde jo faktisk et sykehus på campus, så de innredde et av pasientrommet med en sånn hjernelunge til han. Da kunne han bo der om natta. Han klarte seg ganske bra som student. Han fikk hjelp fra medstudenter til å ta notater i timene. Han studerte som en galning. Han sleit ut flere sånne her pinner han holdt i munnen for å bla om sider med, og til slutt så fikk han også skjev tannstilling, fordi han brukte så mye sånn verktøy. Og denne suksesshistorien, den spredde seg, så etter hvert så kom det flere da, studenter til Berkeley som hadde varierende grad av nedsatt funksjonsevne. Det ble veldig fort et veldig aktivt politisk miljø der. Og Ed selv ble etter hvert ganske selvstendig, særlig takket være en elektrisk rullestol pluss en oksygentank. Denne rullestolen som vi ser på bildet, det er Hansen. Legg merke til setet som er laget av Recaro, som blant annet laget racing-setet og setet i sportsbiler som Porsche og sånn. Ganske kult. Denne rullestolen lærte han seg å bruke på en dag, og motivasjonen hans det var selvsagt å kunne plukke opp jente. Fordi det ble så veldig kult å skulle liksom på date med en sånn caretaker som trillet han rundt omkring. Da. Men tross for denne mobiliteten han vant seg med en sånn rullestol, så var det et stort hinder igjen. Selvsagt fortauskanten. For den klippa her den kunne like gjerne vært 10 meter høy. Og den veldig åpenbare løsningen vi har i dag, den var ikke åpenbar i det hele tatt. Det fantes på en håndfull plasser i Amerika, og det var da et resultat av at folk hadde tatt initiativ selv til å lage det. Det var noe som var en del av en byplanleggingsfase eller noe som helst. Det var unntak fra regelen. Aktivisterne på Berkeley, de gadd ikke å vente på byråkratiske prosesser, så de snek seg ut på nattokt, støypte rampa på natta, eller i noen tilfeller hogde vekk
del av fortauet for å lage ramper så de kunne komme seg fram. Dette var riktig nok tilhørt sjeldenhetene, sier de som leste historien ettertid, men det skjedde. Og de kjempet også da på byråkratisk vis. Her ser vi gjennomslag for planene der. Dette da en del av planlegging for hvor det skulle innføres sånne curb cuts da, på Berkeley campus. Så det politiske vedtaket her var det første av sitt slag i USA, og effekten av den spredde seg videre. Så hva egentlig curb cut-effekten? Curb cut-effekten er når en løsning for en spesifikk gruppe viser seg å være nyttig for langt flere enn den var tiltenkt. Alle som har syklet, skatet, trillet en barnevogn, en koffert, ja, alt med hjul, vet hvor nyttig disse her enkle rampene er. Så selv om den opprinnelige liksom use casen var for rullestolen, så drar alle nytte av det. Stolen som Ed lærte seg å bruke, den var laget for skadet veteraner, for eksempel. Og det var ikke vanlig at andre enn de fikk den før ganske mye senere. Vi har mange sånne eksempel rundt oss i verden i dag. Undertekster på film og TV. Hvor mange har dratt nytte av det? Ja. Om du ser en film med utenlandsk språk, eller om du ser en film i støyfullt område. Døråpnere. Sikkert, alle her har sikkert brukt en sånn en, uten å egentlig trenge å bruke den. Du er fullstendig sant til å åpne døra, men det er mye enklere å bare slå på en knappen. I 1802 lagde en italiener med navn Agostini Fantoni, en av de første ordentlige skrivemaskinene. Den lagde han til den blinde søstra si. Football huddle. Jeg kommer ikke på noe godt norsk ord for det. Det dukket opp som et resultat av et lag som hadde en spiller som var døv. Da kommuniserte jo alle med han på døvespråk, men hvis man gjorde det, så kunne jo det andre laget se hva man pratet om. Så derfor da ble denne huddlen en ting da. Og nå gjør så godt som alle fotballlag det. Men hvorfor snakker jeg om det her til oss? Jo, det er jo selvsagt fordi curb cut-effekten, den ser vi jo også i vår bransje. Stadig mer av hverdagen vår er jo digital, og vi er jo med på å forme den digitale verden vi lever i. Den første flatbed-skanneren var en Kurzweil reading-maskin. Fyren oppfant også noen av de første innovasjonene på OCR, da, altså optisk character recognition. Dette var en gang på 70-tallet. Siri, Alexa, Google Assistant, som bruker text-to-speech og også speech-to-text. Dette var jo teknologier som var funnet opp for å støtte døve og blinde. Eye-tracking og andre former for alternativ maskininteraksjon er også blitt delvis eller helt laget, nettopp for at alle skal kunne bruke IT. Og en av de kulere tingene i det siste er jo Microsofts nye konsol, Xbox Adaptive Controller. Den ser sånn ut. Kjempekult prosjekt. Det skal være mulig å plugge inn forskjellige typer adapter og brytere, sånn at liksom, uansett hvilket handicap du har, da, så skal du gå inn og spille Xbox. Så hva vil vi i fremtiden spille med, eller bruke data med? Det er vanskelig å si. Men det er en god sjanse for at teknologi laget for accessibility blir en av pådriverne. Dette er jo et ganske gammelt bilde egentlig, men det er kanskje der veien går. Som utviklere så må vi tenke på etterfølge lover og regler og pålegg fra offentlige organer og sånn. Og det er veldig bra. Men hvis vi bestemmer oss for å strekke oss bittelitt lenger, så kanskje vi skaper noe som forandrer verden for alle. Så fant jeg et halv cheesy sitat til å avslutte talken med. Og det var det. Tusen takk.